허리 오. 유니콘 쇼쇼투 Jeg ser at elefanten hører ikke til, bondegård. Nei, ha det du elefant. Du skal tilbake til Afrika. Sånn. Sånn. Da er det tre til på bondegården. Jo. Men nå skal vi se hva vi skal gjøre. Ja. Jo, hesten ramlet. Ja, ja, han kan vel sove litt. Ja, han har ikke sovet annet. Ok, først skal vi si. Oi! Og hva vi skal gjøre? Så skal vi ha. Så skal vi ha. Kongen skal vi massere om. Det spesielleste og det siste. Og det vanskeligste mysteriet. Den er fem mistenkte! Ja. Jeg vet ikke hva som skjer. Nei, dessverre. Men det får vi se etterpå. Jo. Og så skal vi ha kongen-quiz. I dag er det 7. mai-quiz. Og da og det og det. Det i dag skal vi ha med Erling Elefant og Katten Harald. Ja! Og 7. mai-quiz, hva det er for noe, det kan jeg vise etterpå. Og så skal vi jobbe hvilken by! Da skal jobbe det og rufse. Du drar til en ny by og sier, spør deg, hvilken by er de? Det må vi finne ut. Og så skal vi ha hilsen fra lappen. Ja, og den andre personen skal være at når lappen leker med pipete grisen og ikonet sitt og sånt. Jo, jeg håper ikke han hadde det rota med arkekopi. Ja, jeg håper ikke det at han rota med jobbearket mitt. Jeg skulle jobbe en ny seng i dag. Og så skal vi si, ha det bra! Dyrespråk. Ja, du vet jo at jeg sier at vi skal jo ha dyrespråk på ditt søndag. Men siden vi har dyr her nå, så kan vi gjøre det! Ja! Ok. Alt det der, alt det vi skal gjøre, det har du sikkert lest i beskrivelsen. Hvis ikke, så gjør det ingenting, fordi at jeg har jo sagt det. Ja, men du kan se teksten. Det kan du se i beskrivelsen og finne ut der. Og når det kommer. Ok, nå kommer kongen, det store mysteriet! Kongens krimmysterium. Hei dere! I dag skal det store mysteriet komme. Og det er det siste mysteriet. Ja, i dag... Ja! Ja! Ja!
Ja, hei! Velkommen til Kongens Krimmysterium. Og som dere ser, det er ikke kongen som er programleder i dag. Det er meg, politimesteren selv. Men og grunnen til at kongen ikke er med i er programleder, det er jo at det har skjedd noe forferdelig med kongen. Dere må følge med i denne sendingen. Kongen, det skjer en forbrytelse med kongen, og det er 5 mistenkte, og dere må følge veldig godt med og prøve å finne ut hvem er det som gjør den store forbrytelsen. Og så må dere sende inn da forslaget her, og dere får et svar på søndag. Stakkars konge, kan jeg bare si. Ja, vi følger godt med, ok? Jeg kommer, ja, jeg skal bare, ja, ok. Hei du, store konge. Jeg kommer og besøker deg, for jeg har et spørsmål til deg. Ja, og hva er det? Du skjønner, jeg har så forferdelig lyst på en lue. Du ser, jeg har ikke lue, og jeg synes alle voksne mennesker har lue på seg. Alle mer som skal ha stor respekt må ha lue. Og jeg har en favorittlue som jeg ikke får tak i. Jeg lurte på om du kunne hjelpe meg. Hvem sin lue? Det er politimann sin lue. Nei, det er jo politimann sin lue. Ja, men jeg har lånt den før, eller stålet den faktisk. Og det var så passet til meg, jeg følte at jeg var så fin i den lue. Nei, det kan ikke det! Vær så snill, hjelp meg å få tak i den lue. Ja, du har det ikke skurk. Dette skal du angre. Nå er jeg veldig sint. Veldig sint. Hei, kom igjen. Hva? Hei du. Hva er det du gjør? Jeg har lyst til å spørre noe ting. Kan jeg få lov til deg? Ja, hvis du kan bytte meg så. Ja, det går bra. Kan jeg lage? Jeg vil ha mer vannsommer. Jeg vil bli med vannsommer. Kan jeg få lov? Nei, du kan ikke det. Vi skal lage film på jorden nå. Men vær for snill, kongen! Eller så biter jeg det, sa de! Vær for snill, ikke biter, men jeg skal ikke. Vi skulle ikke vannsrommet. Akkurat nå. Ok. Og jeg har det den her, jeg skulle sjekke. Den kongen, altså! Skal jeg straks spise litt kake? Ja, vi skal inn i det etterpå. Hei, kongen! Hei, prinsesse! Er det du? Ja, det er du. Så kjekt å se deg da. Ja. Vet du hva? Jeg har så voldsomt lyst til å bli filmstjerne. Kan jeg få være med i filmen din? Nei, ikke i dag. Men jeg gjør vi senere. Er du sikker på det? Ja, jeg er sikker på det. Jeg blir kjempegod, skjønner du. Og så, er du helt sikker? Ja, jeg er helt sikker. Nei, jeg skal være med, altså. Nå skal jeg gå og spise litt cookie. Nomi, nomi, cookie. Deilig kake til lunsj. Hei du, konge. Hva? Så hyggelig jeg møter deg. Hyggelig. Ja. Jeg ser du har en del i kake der. Du vet, jeg er veldig interessert i kaker. Jeg er veldig glad i kaker. Ja, jeg skjønner det. Er det mulig å få smake denne lille kake til meg? Nei, det er jo ikke. Ja, men du kan jo dele med en igual. Men nå blir jeg litt irritert. Jeg er så sulten, og har ikke spist det hele dag. Jeg skal jo spise med lunsjtid. Ja, tusen takk. Da vil jeg spise. Nei. Det er lunsjtid for meg. Hvorfor kan ikke jeg få smake denne lille kake? Vi spiser hele kaken. Dette der. Jeg blir så sint. Velkommen til programmet. Ja, det er fint. Velkommen til Krimmysteriet. Hehe, det blir fint. Nå gikk det av, skal det handle. Hva er det du gjør? Jeg bare øver meg på å være programleder. For jeg har lyst til å være programleder. Du kan ikke være programleder. Ja, men jeg har jo øvd meg. Du er ganske flink på. Hør her nå. I dag så skal mysteriet handle om, og så videre, og så videre. Nei. Jeg vil gjerne være, kan jeg være en gang? Nei!
at du blir syk en gang, og så kan jo jeg være programleder. Ja, du blir syk. Ja, men jeg vil være programleder. Ok, ok, nå må vi finne. Nå er du fint, nå. Jeg skal jo ha mer problemer, skal du. Ok, ok, og nå begynner du, nå begynner du straks. Nå begynner du, ok. Hei, dere. I dag skal det store mysterium komme. Og det er det siste mysteriumet. Ja, i dag. Ja, hva? Hva? Hva er det som har skjedd? Du ser ut som du fanget. Ja. Du fanget? Stakkars deg! Hvem det som har fanget deg, konge? Ja, det noen som har fanget deg? Kanskje en... har du noe fiender, kanskje? Jeg tror at... Det er ikke meg i hvert fall, da. Hva gjør vi? Hva skal vi gjøre? Nei, jeg vet ikke. Du har rett fra balkongen. Hvem den som har gjort dette her? Jeg vet ikke. Nei, jeg vet ikke. Stakkars. Jeg vet ikke der. Du blir jo kvinnsyn. Og jeg tette en hjelp i lufta. Ja. Hei! Ja, da har du sett hva som skjedde med kongen. Midt i hans sending ble han kidnappet og tatt. For en forbrytelse. Og da, dere, har dere jo sett at det er noen som har grunn til å være sint på kongen. Og disse er mistenkt for å utøve denne forbrytelsen. Og de mistenkte er Max. Fordi han ville ta politimannen sin lue, og politimannen er meg. Det var meget frekt. Og han spurte kongen om hjelp, men kongen sa nei, jeg vil ikke hjelpe deg til å, med å stjele kongen på politimannen sin lue. Og da ble han veldig sint på kongen. Så det var Max. Han er en mistenkt. Så var det Stegosaurus. Han ville så gjerne være med i verdensrommet, i en film i verdensrommet, men kongen sa nei. Stegosaurus ble veldig, veldig irritert og dro. Han er også en mistenkt. Så har vi da gorillaen, Georg Gorilla. Han ville jo være en programleder. Lede et program. En gorilla som leder et program, det skulle ta seg ut. Men han ville det, og kongen sa nei, og han ble jo flyirritert, rett og slett. Sånn at han bare dro, og han er også en mistenkt. Så har vi prinsessen. Hun er jo en liten primadonna. Hun ville være stjerne i en sending, men kongen sa, men kan du ikke det? Fordi at vi har ikke plass til sånne program. Prinsessen ble nok litt irritert, for å si det mildt. Så hun sa fy og sånne ord, og dro. Og dermed så er det altså en mistenkt til. Den siste mistenkte, det er den iguan. Tenk deg at en iguan er glad i kake. Og det var han, men han fikk ikke kake. Det var nok til at iguan ble skikkelig sint og sa, nå skal jeg sannelig, og så sa han ikke mer da. Men etter annet ville han gjøre med kongen. Der har vi fem mistenkte. Se her. Ja, disse mistenkte, en av dem har gjort forbrytelsen. Og dere må hjelpe oss, for vi må jo få kongen løs fra dette nettet og denne kidnappingen på søndag. Så vær så snill, hjelp til og send i ditt forslag til hvem det er. Og dette er også de fem mistenkte. Vær så snill og hjelp oss. Kongen er en plass, vi vet ikke hvor. Vi må hjelpe han. Ok, dette var Kongens krimmysterium. Del 1 på torsdag. Del 2 kommer på søndag. Hilsen, politimann. Ja, da skal jeg komme og hjelpe deg. Ja, det. Hei, hei, alle sammen! Nå skal vi ha nytt quiz, og det er 17. mai quiz! 17. mai! Ja, det blir direkte fint. Det er glad, Mette. Ja. Ja, og det 17. mai quizen er at jeg viser hvor mange norske flagger det er. For eksempel, jeg viser en bilde hvor mange flagger det er. Og Harald, hvis du kommer på hvor mange flagger det er, ja, det kan være, så må du bruke tamburinen. Nå kan jeg banke på nå. Det var veldig... Der, sånn. Ja. Ok, forsiktig nå. Ja, så,
Ja, hva skal jeg gjøre da? Når, hvis jeg kommer på et riktig svar, hva skal jeg gjøre? Da skal jeg bruke riktig med egget. Ja, jeg rister på det sånn. Ai, sånn ja. Ja, det skjønner jeg. Nå skjønner jeg det. Ja. Ja, ok. Og den som har gjort det riktig skal få premie, visst. Ja, det høres veldig frisartig ut. Ja. Og dere er jo å kjenne. Dere kan også bli med å gjette. Ja, vi er med. Ok. Ja, ok. Her er bildet hvor mange flagg det er. Og så glemte jeg å si at vi skal bare vise disse flaggene på 3 sekunder. For bare så flaggene i 3 sekunder? Det var lite, men ok, vi skal prøve. Vi prøver. Hør dere. 1, 2, 3. Det var veldig mange flagg. Jeg tipper det var en 30, kanskje? Nei, det var ikke 30. Jeg må bare si at her tar jeg skikkelig i, for jeg tror at det her var jo en hel gjeng med flagg. La meg ta skikkelig i med smør på og si 100. Nei, det er ikke 100, det er mindre enn 100. Det er mindre enn 100? Kan jeg verdens rike? Da tar jeg og legger meg litt midt i mellom her, sånn. Jeg tipper en 60. Nei, men i midten, det var en fordel av 60. Å, var det nære? Ja, det var nære. Ja, men da tror jeg, nå tror jeg. Her er forslag. Kan det være at det er 57? Nei. Det var ikke 57. Vel, nå tror jeg 64 da. Ja! Var det 64? Fantastisk! Gratulerer, det var utrolig at du traff på 64. Jeg skjønner ikke hva du flyttet til. Gratulerer. Ok, og her skal jeg vise bilder av alle flaggene. Der står det tall på dem. 64 flagg. Ja, nå ser jeg det. Ja, det var fantastisk. Ja, kom hit. Ja. Ok, da skal jeg hente premien. Ja, det er en børste! En børste! Tusen takk, den kan jeg børste både meg selv og pelsen din. Pelsen den er jo veldig børstete. Ja, den er veldig børstete. Jeg skal børste. Tusen takk! Det var snitt, altså. Ja, god 7. mai! Ja, god 7. mai! God 7. mai! Ok, det var 7. mai, Kristian. Hoody! Hvilken by? Hei, Rufse. Hva ser du etter nå? Jeg bare ser etter noe sånn duer der. Sånn duer. Ja, vel. Duer. Ok, men du, nå er vi på lufta her. Hei, dere. Hei, sånn. Hei. Ja vel, der jobber en Rufse tilbake i en ny by. Denne gangen har vi rest til et land i Europa. Vi kan si så mye, ikke sant, Rufse? Ja, og det bor 1,8 millioner innbyggere her. Ja, det er sant. 1,8 millioner, ganske stor by da. Det er hovedstaden i et land i Europa. Den ligger 151 meter faktisk, over havet. Ja, hva synes du om det, Rufse? Jo, jeg synes det høres ganske bra ut, jeg da. Ja, vet du mer om denne byen da? Ja, vet du at for eksempel den er grunnlagt i det første århundret etter Kristi fødsel. Tenk deg hvor gammel er da. Ja, du tror det, altså. Ja. Vi kan gi et lite hint til. Det er veldig god mat her. Og et lite hint er at det renner jo en stor elv gjennom Europa, som heter Donau. Denne byen ligger ved Donau. Ja. Nå tror jeg ikke vi kan si mer. Har du lyst på bolle og brus? Ja, veldig. Voff, voff. Bolle og brus. Voff, voff. Ja, vi skal kjøpe det. Få bli med da, Russe. Ha det, dere. Ha det. Hilsen fra Lappen. Thank you.
Exempel, det to kuer, eller? Ja, eller noe sånt. Ja. Ok, hvilken av disse dyrene det to av her? Skal vi se kua? Gris? Nei. Hesten? Nei. Hest nummer to? Nei. Vent. En hest? To hest? Det hesten! Ja, det to hester her. Ja, ok. Skal vi se, holder opp på din språk. Da kan jeg hente de dyrene. En hest sier, Mimi! Åh, du vil alltid sove, du. Ok, så. En gud sier, Mømø! Eller det er jo mamma mø, da. Ja, ok, så. Og så. Elefanten da? Oi. Åh, ikke snik deg da. Du må ikke være redd for å se deg da. Sånn, elefanten sier. Ja. Så var det grisen. Kom hit da. En gris sier. Nøff, nøff! Sånn som nassen? Ok. Og du? Og da ses vi på søndag. Da kommer svaret på Grimmsterium. Ja, Geo Gorilla har jo vært med før. Jeg tror ikke det blir han som den skyldige. Ja. Ok. Men da, på søndag, så kommer neste video av meg. Og så etter det, neste video da. Så skal det være. Sommer-TV-en! Ja, husker du at vi hadde i fjor? Ja, det skal vi ha denne året også. Ja, men den første episoden kommer i juli da. Ja, jeg kan fortelle deg resten senere. Ok, ha det!